og hjertelig velkommen til en ny video. Hvorfor så fin, spør du? Jo, jeg har fått meg en ny topp fra Wish. Tenkte jeg skulle bli litt mer jentete. Klær det meg? Hakkepeiling. Hadde jeg hår under armen da? Ytterlitt. Men disse her jo ikke så jævla fine da, om jeg kan få si det mildt. Så det passer jævlig bra, fordi jeg har bestilt meg en greie fra Wish. Bararapapapa! Dette her en veldig kjent BH, og det som også veldig kjent at jeg tar trender 3 år etter jeg ferdig. Ok, det har kanskje ikke gått 3 år, men det her en trend som har vart en stund, og som har dødd ut nå for en stund siden. Men jeg bare så det på Wish, jeg har begynt å kjøpe ting fra Wish nå, for en måned siden. Men for dere som bare, hva faen det du snakker om? Yes, dette her en BH som gikk mye på Insta. Beklager, det tar meg så mye håret. Jeg ser det når jeg redigerer at det tar meg jævlig mye håret. Det ikke meningen. Jeg blir liksom aldri fornøyd. Men det her en BH som jeg har sett på Instagram overalt. Dere har sikkert sett disse her dere også. Det de der jentene som har så store flotte pupper fra før, som vil ha cleavage. Altså kløft. Så vi får se om det funker på pupper som ikke der. Jeg veldig spent. Og så kan man liksom åpne disse her da. Og så skal man dra de sammen, og så puster puppen bare. Ikke sant? Så det blir veldig spennende. Så jeg tenkte at neste gang jeg skal ut på byen, så skal jeg ha den her og den her. Hvis den sitter da, det det vi får se. Fordi det her ikke så fint, men det fint med bare den her og cleavage. Så jeg tenker, prøv det på. Det blir sensur, så ikke tror at du får se noen nipp her, for å si det sånn. For jeg har nipp, det det eneste jeg har. Skal vi prøve? Kjør! Ok, så det første vi starter med jo å ta av dette her da. Åh, fy faen, så jævlig klistret da. Fordi greia at det her skal jo klistres på puppen. Og det jævlig til klister. Se her. Ikke sant? Så den skal sitte på puppen. Og så det jo heldigvis 2 hull her til nipplene, sånn at nipplene ikke bare bye bye. Så jeg tenker at første jeg tenker at jeg gjør å løsne på den her, sånn at jeg har noe å dra. Når jeg først har satt den på. Oi, det var litt mye kanskje. Nå må vi få nipperen inni der da. Å fy faen, det satt tight for å si det sånn. Hvordan skal liksom få nipperen til å treffe der da? Sånn, tror jeg. Da sitter den. Disse små ballene her. Okay. Den sitter ganske greit nå altså. Ok, skal vi prøve å dra den da, se om det blir noe kløft. Wow! Der ble det en liten cleavage der, gitt. Yes! Det ikke så stor da. Herregud, det kjennes ut som noen konstant tar meg på puppene, liksom. Det det kjennes ut som. Åh, det jo ikke noe behagelig å gå rundt med den her, da. Men jeg tenker at det sånn andre videoer jeg har sett av jenter som prøver de her, så det sånn at de faller fort av. Men min jakke der, altså. Ok, skal vi prøve å sette på den toppen her, da, se om det ser bra ut. Wow, wow, wow. Wow, wow. Ok, den forsvant jo litt, da. Men de her stikker ut der da, det var akkurat så deilig. Jeg tenker at hvis man bare gjør litt sånn, hvis jeg bare går som en stiv pinne hele byen, så holder den seg der. Ja! Puppene mine ble jo mye mer flate. Altså, greia at man har jo puppene litt sånn ute her, tenker jeg da. Men her så det sånn, puppene blir sånn drit. Altså, de blir sånn, de bare her liksom. De ikke her. De bare presset fremme på midten her. Ja, hva synes jeg om denne her da? Altså, med tanke på at det kjennes ut som at den liksom bare, det kjennes bokstavlig talt ut som at det noen som går og holder meg på puppene hele tiden. Og det synes jeg litt irriterende, men jeg tenker at jeg full nok, liksom. Så går det jo bra. Da vil man jo bli tatt på puppene uansett. Men jeg likte den. Den sitter relativt bra. Det sikkert fordi at jeg har ikke noe vekt her som drar de ned, da. Sånn som jente med pupper har. Nei, men jeg jævlig fornøyd, altså. Jeg synes den, og så den fin i formen. Den her jo litt irriterende, da. Jeg håper ikke mamma får få se på denne videoen her. Den fint formet. Jeg synes den litt sånn, jeg vet ikke om dere kan se det, men jeg synes den litt sånn spiss her fremme. Men ellers så ga den jo ikke all verdens med kløft, men den ga litt. Altså, jeg ville jo ha hatt liksom, hva slags kløft ville jeg ha hatt, da. Sånn, vet. Altså, jeg bryr meg ikke så jævlig mye om kløft, men jeg ville bare teste den her, fordi alle andre har gjort det. Nå har jeg ikke sett noen i Norge som har gjort det, faktisk. Yeah, I liked it! Jeg vet at denne videoen her ble veldig, veldig kort, men jeg har ikke noe annet å teste. Den sitter bra, da. Jeg vet ikke hva man søker på. Bra, tror jeg man må søke på. B-R-A. Nice price! Nei, men da sier jeg bare ha det. Jeg håper dere likte videoen. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil at jeg skal bestille mer sånne her ting på Wish. Og så kan jeg gjøre det. Gjøre det om til en serie, eller noe. At jeg tester ferdig ting. Men jeg vil ikke kalle det for Nelly-tester, fordi alle er sånn, Nelly tester! Det gikk jeg ikke. Jeg vil ha noe annerledes, noe kult nå. Noe sånn, Nelly går ut på dybden. Del 1. Eller noe.
Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei då!